Jeg heter Grete Moxnesæter og er 49 år. Jeg kommer fra Trondheim og jobber som tannhelsesekretær. Jeg er samboer, og vi har 3 barn hver, så totalt så har vi 6 barn. Og så er vi så heldige at vi har 3 barnebarn. Jeg har jobbet på samme tannlegekontoret i snart 31 år, og oppå der så har jeg jo etter hvert fått en del andre type oppgaver, så jeg jobber en del som tannpleier og fjerner tannstein og har en del egne pasienter da. Ungene mine har jo flyttet ut, så inviterer jeg dem på middag, og sånn er det veldig koselig når de kan komme hjem på middag og grilling eller taco eller pizza. Da poser vi oss og sitter og har kvalitetstid. Min største hobby er ski, det er randonnée og alpint. Og i tillegg da, så holder jeg på veldig mye med MMA, kampsportinspirert fitnesstrening. Jeg må jo si det at jeg går aldri å tenke på og kjenne på at jeg har aggresjon inni meg. Men det tror jeg faktisk at alle og enhver har, det å få slå. Jeg trodde heller ikke at jeg syntes det var artig før, men det er helt fantastisk. Og det gir meg masse energi i etterkant. Min største styrke er at jeg er inkluderende og samlende. Min største svakhet er at jeg er veldig rastløs, og jeg hater å vente.